Altså, å stå langs den veien her er ikke så veldig artig. Men siden kanalen nådde hele 10 000 abonnenter på under sikkert et godt år jeg legger ut denne videoen her. Når jeg begynte også denne kanalen her, helt ny kanalen, begynte helt på nytt igjen, hadde jo selvfølgelig flere 10 000, altså basically sånn 30 000 på min forrige kanal, og at jeg valgte å legge den ned og starte på nytt sånn som det her, hadde forstått ingen forhåpning om å komme så langt tilbake innen så kort tid. Så tusen takk for 10 000 abonnenter. 10 000 spesialen her blir vel ikke akkurat så veldig happy. Det blir vel mer en sånn forklaringsvideo til de som sikkert kjenner en det stedet her og den veien som går bakover her. Så som jeg lovet på den spesialen her, så skal jeg forklare hvordan jeg mistet førerkortet mitt. Jeg tenker egentlig vi kan hoppe rett i sak. 2. mai 2020 var det et treff her i Tysvær, eller Gisnervik. Basically utenfor Haugesund, hvis jeg skal si det ordentlig. Her det var et MC-treff som ikke var helt i det boka, hvis jeg kan si det sånn. Av min forrige kanal så var det flere ting som ikke var helt i det boka, for å si det sånn, som jeg da, jeg vil ikke si deltok på, men jeg var liksom og så på og sånt da. Men her gikk det litt over grensa, og jeg havna veldig i en gråzone, kan du vel si. Jeg ble litt drevet med. For det som skjedde her var jo det at jeg kjørte flere motorsykler uten førerkort på det, fordi jeg har jo ikke lappen på det. Jeg var faktisk på vei til å ta lappen på det. Det ble det jo fort en stoppe på når førerkortet mitt ble lagt. Her er det jo da en 60-sone. Tror du det? Som alle andre gjorde her, de kjørte jo for fort. Og jeg prøvde jo da tre forskjellige sykler. Jeg kan nevne dem. Det var en 701 Husqvarna, en 690 KTM SMC og en MT-07. Og alle sammen gikk jo i veldig, veldig, veldig høy hastighet. Langt over det som er lov. Det ble også en fengselsstraff av denne hendelsen her. Høyeste hastighet som jeg da ble, kan du si, tatt i, var jo da 135 i 60. Som ikke er bra. Det er veldig idiotisk av meg. Og jeg vet jo egentlig bedre. Altså, jeg ble jo drevet med i denne hendelsen her. Og hvordan dette her skjedde med at jeg mistet førerkortet mitt, var ikke at purken sto her med laser. Nei. De kom fordi jeg sikkert fått beskjed eller hadde følt meg, ikke sant? At å, her er det treff, og det treffet her er liksom ikke lov, for det er jo ikke det. Kom jo, og det så du på videoen, for jeg møtte dem egentlig rett ned i svingen bak kamera her. Der var en sivil, en Mercedes C-klasse av noe sort, som puttet på blålysa, og jeg snudde og parkerte da rett bakke her. Og jeg ble jo ikke tatt på stedet, men jeg la jo ut den videoen fra dette Haugesund-treffet i ettertid, der politiet også på en måte plukket opp videoen da, og lagde en ja, så et sak ut av det da. Og så dum som jeg var, så var jo hastighetene veldig, veldig synlige der. Så da tok de meg ut fra det. Og en annen ting var at denne saken her ble såpass stor, at det var jo selvfølgelig vitner til stede i denne rettssaken, for det ble jo en rettssak til slutt. Det bestemte meg for å legge meg flat og egentlig begynne helt på nytt igjen, som jeg har gjort med denne kanalen her. Og vi har jo kommet oss langt. Det har vi jo. Så jeg er utrolig takknemlig for det. Så enkelt og greit. Jeg mistet lappen fordi jeg kjørte for fort. Alt for fort i en 60-sone. Altså her, uten førerkort på den sykkelklassen da. Og ikke gjør det. Det er dumt. Så jeg angrer på det. Det har vært utrolig gøy å få lov til å kjøre bil igjen, liksom. Men det får jeg ikke gjort nå, over en god stund. Altså, jeg kan jo offentliggjøre dommen med dere. Dommen er på 4 år. Altså 4 års sperrefrist. Og det er ikke så gøy. Så ble det da selvfølgelig 60 dager med fotlenke. Jeg er ikke stolt av det. Jeg er ikke så veldig happy å lage denne videoen her. Men jeg må jo holde det lover. Det er ting jeg ikke skulle ha gjort. Hvis jeg ikke hadde gjort det, så hadde jeg hatt en førerkort den dag i dag. Så min oppfordring er ikke drit dere ut. Som jeg gjorde. Jeg har vært nå uten førerkort i 1,5 år, som vil si da til sommeren igjen så er det 2 år. Så kanskje det er mulighet til å få tilbake førerkortet i den perioden der. Jeg vet ikke. Jeg kan ikke love noe. Men jeg kan i hvert fall prøve å oppmuntre folk. Men totale dommen er på 4 år, som vil si at jeg har 2,5 år igjen. Å gjøre slike handlinger gir konsekvenser. Og de konsekvensene har jeg fått erfare. Det er ikke veldig, veldig gøy å ha en straffedom på seg, og liksom gått med fotlenke i hele 2 måneder. Altså fotlenkedelen, det klarte jeg jo fint. Det har jeg allerede laget video på, så det kan dere også sjekke ut når du popper opp på skjermen her. Der forklarer hvordan livet er med det. Det er jo ikke fritt fram heller. Det er jo litt sånn rart å bare miste friheten til å gå ut døra når man vil. Dessverre så ble det jo selvfølgelig drama og veldig kjipe situasjoner for også egentlig de som lånte ut sykkelene til meg. Fordi etter loven i Norge låner du bort noen som ikke har førerkort på det, eller gyldig førerkort da, på den klassen. Dette er jo selvfølgelig motorsykkelklasser. Så får jo de også en konsekvens. Det vil da medføre en bot for utlån til en som ikke har førerkort på det. Motparten mente det at jeg hadde da dratt med hele meet-in, med så hele meetet som var her. Veldig forståelig. Det er en ting som ikke er så gøy for begge parter, for det blir konsekvens for alle sammen egentlig. Og det er en ting jeg egentlig ikke ville dra inn i første omgang.
Så det jeg jo veldig beklagelig for. Jeg tenker litt også ettertid at gjort gjort. Jeg har jo selvfølgelig tatt min straff og ikke laget noe mer ut av det. Det samme gjelder også mot politiet. Jeg benekta jo først førekortbeslaget, fordi jeg ville jo selvfølgelig ha alt på bordet, som endte da med, ikke sant, i tingretten. Og det ikke noe negativt med det. Da får man liksom alt på bordet og bare gjør det ferdig. Så jeg ikke den typen som har noe imot politiet, for de gjorde egentlig jobben sin. Det jeg som dreit meg ut med det jeg gjorde. Så jeg sier igjen, jeg vet godt at jeg ikke skulle gjort det. Jeg føler at det her var noe på en måte som på en måte ga meg en god lærepenge på at du kan ikke holde på sånn, så kommer du til å gjøre en fare for andre, eller deg selv. I hvert fall bli drept. Bli lam for den saks skyld hvis det skulle skje også. Vi hadde allerede hatt en ulykke i fjor som ikke var så ikke så hyggelig, for å si det sånn. Det er en bil som gikk rundt. Fått et ganske bra slag i huet av den velven som jeg satt på med, det var ikke jeg som kjørte det sagt, og av denne situasjonen her. Det er ikke ting jeg vil holde på lenger. Det som ble gjort på forrige kanalen, og det som ble gjort her, som på en måte ga et stort utslag for meg. Selvfølgelig er det dritt, og jeg angrer på det. Selvfølgelig veldig, veldig beklagelig for det. Men det skulle ikke skje, men dessverre så skjedde det. Bare som jeg har sagt, denne kanalen her blir ikke noe av det igjen. Jeg vil helst ikke nevne denne hendelsen her på denne kanalen her. Men denne kanalen her vokste såpass fort opp, og folk var jo veldig interessert i å høre hva som skjedde med førerkortet mitt, og det er egentlig det at jeg dreit meg ut her på et treff og kjørte da sykkel uten lov i alt for høy fart. Og det skal ikke gjøres igjen. Ingen ulovlige omstendigheter skal skje på den kanalen her. Hvis man skal drive og herje og kjøre fort, vi har baner til det i Norge. Så etter den situasjonen her så har jeg jo sluttet å delta på alt som er med litt sånn ulovlig treff. Om det er et rånetreff eller om det er et spinnetreff eller uansett, alt som strider imot veitrafikkloven, alle som treff, er jeg ferdig med. Jeg blir ikke med på det. Og en annen ting er at folk kommer til å spørre, ja, men kan du ikke laste opp de videoene der du var med på det tilbake i 2019? Nei, det gidder jeg ikke, fordi jeg vil ikke bli sett som den fyren som på en måte er med på disse ulovlige liksom, tingene og treffene og sånt. For jeg vil ikke ha det rykte på meg. Jeg har fått nok rykte på meg for å være en useriøs og en idiot. Og her var jeg en idiot. Den kritikken kan jeg ta. Veldig mye av de tingene er jeg ikke med på lenger. Jeg er ferdig med det. Jeg har liksom vokst opp fra det. Og min forrige kanal var veldig på det der at jeg egentlig dro på alt som var. Tenkte ikke på konsekvenser. Jeg kan gjerne stikke på liksom for eksempel Cars & Coffee eller en banedag på Rutskogen eller andre baner. Liksom. For det er kjempekult. Eller sånne arrangementer der lukket områder der folk ja, sleder en bil. Da. Det er jo det som er tøft, synes jeg da. Folk ikke synes det er tøft. Nei, da har du ikke noe å gjøre. For å si det sånn enkelt og greit. For det er ikke det kanalen min baserer seg på. Så det var egentlig hele forklaringen rundt et opplegge her. Utrolig kjipt som sagt, og har lært mye, det skal jeg påpeke. Jeg har lært mye ut av denne situasjonen her. Jeg er ikke en sånn fyr som sier, fuck hele verden da, for så vidt. Det er jeg ikke. Jeg har tatt konsekvensen, som sagt, tatt straffen, tenkt på mye, og omgjort en hel kanal. Jeg slettet en kanal med snart 40 000 abonnenter. Og grunnen til jeg gjorde det, var også fordi at veldig mye av den kanalen der var basert på det som jeg gjort før, som heller ikke var så greit. Enkelt og greit, dreit meg ut. Dette har vært en stor sak som sikkert veldig mange har ventet på denne videoen her, og jeg føler meg ferdig. Jeg føler meg befridd, hvis man kan si det sånn. Hørtes veldig feil ut. Jeg er fri som fuglen! Neida. Jeg kan forklare litt hva jeg tenker å gjøre videre med kanalen her. For nå er jo, som sagt, 10.000 abonnenter, eller nei, 9.000, for jeg lagde en 1.000 spesial, husker jeg. Det har forklart litt med hva jeg skulle på denne kanalen her. Og jeg kan vel si at vi har ikke kommet helt i alle planene der, fordi jeg ønsker selvfølgelig å ha et verksted å skru og sikkert kjøpe en drittbil og så fikse den opp, eller om det blir ras på isbane eller bane eller noe sånt nå. Veldig, veldig lyst til å fortsatt gjøre det, men man får jo ikke tak i verksted med et knips, eller ting koster penger. Jeg prøver å få det gjennom, men det kommer til å ta litt tid, så jeg har fortsatt veldig passion for det. Jeg har blitt en mer biljournalist, der jeg viser hva som er i Norge, det jeg får muligheten til. Så hvis det er noen som ser på som har noe ja, unikt å vise frem, så er det bare å slå på tråden. Fordi uten det som ser på meg, så hadde jeg som ikke fått det gjennom. Så sagt, i starten av videoen, så hadde jeg ikke noe tro på den kanalen her. Startet blankt, hadde ingen planer såpass. Sånn at jeg har ikke lappen min. Veldig mange folk hadde ikke troet på meg da. De var sånn, åh, hva skal du gjøre uten lappen i 4 år? Og, åh, nei, den kanalen her går ikke oppover. Åh, du får aldri det tilbake. Masse hate. Men jeg synes vi har kommet oss ganske bra. Med tanke på at jeg har ikke mulighet til å kjøre bil akkurat nå. Så jeg håper jeg kan ta kanalen videre til et høyere punkt. Så kanskje jeg kan ja, leve dette her en dag. Og finne på mye, mye kulere ting fremover i fremtiden. Hvem vet hva det vil bringe. Tusen takk for å se på denne videoen her. Jeg vet ikke om jeg skal si tommel opp på denne videoen her, fordi... Altså, gjør hva du vil egentlig. Nei, men jeg sier meg, ferdig med denne saken her. Ferdig med denne videoen her. Godt å få det ut. Godt å få snakke om det. Nå kan jeg endelig senke skuldre og tenke videre med kanalen. Vi snakkes. Takk.